På vårens båtmesse stod det en verdensnyhet fra Norge, nemlig Seaside 20 Sport. Og mannen som skjuler seg bak dette produktet, det deg, Erik Andersen. Gratulerer med et fantastisk flott produkt. Takk for det. Dette båt nummer én, ikke det? Finns bare denne forløpig. Det gjør det. Det første båten. Og vi skal få lov til å være med på test. Du har prøvd den før. Ja. Så du vet det går bra? Jeg håper det. Ja. Da gleder jeg meg. Må bare rett og slett få den ut. Årets første båttur for meg, Erik. Det det for deg, eller? Nei. Du har vært ute mange ganger allerede. Du, umiddelbart. Høye, gode stoler med skikkelig ryggstøtte. Ja. Og fotbrett. Og så kan du gjøre noe med hele det dashbordet, eller? Ja. Nei! Det genialt! Det noe du finner på selv? Tiltbar dashbord? Ja. Du, det fantastisk! Først og fremst kanskje når du står og kjører og manøverer. Og... Ja, da har du en veldig god kjørekomfort når du sitter og kjører. Så når du skal stå og kjøre, så trenger du litt plass til å komme ut og inn. Du, det var smart! Men Erik, på en tid da veldig mange i båtbransjen har ristet så lenge på huet at de har pådratt seg whiplash, så satser du friskt og lanserer et nytt produkt. Og det til og med et helnorsk produkt. Den produsert fullt og helt i Norge. Hva det med deg, ja? Nei, altså, det jo mange underleverandører som ligger i Norge, som egentlig enklest for meg å bruke, fordi at det jo veldig smått det vi driver med. Og det ikke bare å sende alt til utlandet og tro at det går på skinner av seg selv, for det gjør det ikke i det hele tatt. Så på det nivået som vi så er det kun det som gjelder, egentlig. Jeg blir så glad, Jan, når jeg hører at alt lagd i Norge. Jeg gjør jo det. Men du har lagd noe som allikevel helt unikt. Du har ikke bare lagd noe som sånn standardvare, og det liker jeg. Du har så mye artige løsninger av det tilpare dashbordet. Du har fire gode stoler etter hverandre. Du har sansen for detaljer som jeg liker. Ordentlig koppholdere både foran og bak. Det viktig å ha det direkte stedet til kaffekoppen når du ute og kjører båt. Må det. Hvem har du hatt i tankene dine når du har bygd denne båten? Hvem skal den passe for? Nei, det jo en familiebåt, skjærgårdsskip. Samtidig som det også en ungdomsbåt, egentlig. For å ha det moro for seg. Ja. Komfort eller racing, eller er det kombinasjon? Det jo ikke noe utpreget racingbåt, dette her. Men klart, vi prøver jo å få det til å gå så bra som mulig og sånne ting. Men det jo komfort som det lagt vekt på, ja. Det det helt klart. Hvor stor motor må du ha på den? Minste motoren 80 hester, og største 150. Og du slipper en 80 hester også? Det ikke sånn at du må putte på mer? Det kommer helt an på hva du skal bruke det til. Skal man bare krysse rundt, ikke kjøre noe vannski og sånne ting, så klarer man seg fint med en 80 hester. Hvor har du tenkt å legge den her i pris? Ja, den her starter på 299. 299, en skikkelig god hen som er rundt pris. Ja. Har du vokst opp med båt? Har det vært en sånn familiegreie fra da du var liten gutt? Ja, vi har alltid vært på båtferie så lenge jeg kan huske. Så det er på en måte sånn medfødt lidenskap du har, det her? Det kan du si. Og denne båten beviser at lidenskap det kan føre til veldig, veldig mye bra. En annen ting jeg liker veldig godt med båten her. Se hvordan hele vinduet er felt ned på siden. Skjuler alle skruer og alle skarpe kanter. Utrolig glatt linjerekker og fint og flott når du skal gå frem og tilbake. I stolkonsolen har du også et kjempefint lagringsrom, hvor du for eksempel kan ha to redningsvester til de to fremre stolene. Og du har det samme rommet i konsolen bak. Du har også store lagringsrom på hver side bak, hvor du kan ha redningsvester, tau, fendere, dregg, og det er også så stort at du kan ha ankevinsj om du ønsker det. Og legg merke til hvordan Eriks design integrerer motoren som en del av båten. Her henger den liksom ikke på utsida bak. Den helt integrert, nydelig designmessig. Det som litt moro at denne båten så fersk at den ikke helt ferdig. Jeg stusset litt over tusjmerker på skjermen og tesateipbiter med kryss på. Det viser at kalasjen jo ikke laget enda. Den skal monteres og settes på her nå, i dag. Kom her bare, kan vi begynne å jobbe, dere? Da har vi rett og slett fått være med å fullføre båten Seaside 20. Nå har den fått kalasje. Satt veldig bra. Fint. Utrolig fin passform, og vi har fått puter som lager en solseng som kan brettes opp. Og nå skal vi se noe genialt. På båten her så har du et enormt oppbevaringsrom i konsolen. Jeg kan nesten sove hvis du vil. Se her. Så skal kalesjen da kunne legges ned her og bli helt borte, ut av syne. Det må vi teste. Da har vi den. Sånn. Vi prøver da. Se om det funker. Sikker. Nå
Nydelig! Herlig! Kjempefin detalj. Den utrolig stø og fin. Veldig fin bredde på den. Veldig god å gå rundt på og bevege seg. Og ikke minst når du skal i land foran. Hui! Erik, du har rett og slett laget en utrolig praktisk, vakker, sjøgod, nydelig båt. Gratulerer! Takk for det. Jeg håper ikke dette er siste båten vi får se fra deg, for du er nå bærer av en av de stolteste tradisjonene vi har i Norge, nemlig båtbyggerfaget. Tenk, sånn kan en båtbygger si at han behøver ikke være liten, rund, med flandelskjorte, skinnvest og flis i håret. Kan være en kjekkass i fra Drømbakko. Og denne båten her, den kan vi 100% stemple. Godt norsk.